Velkommen til del 2 av Tenk og bli rik. I forrige video begynte du en ny måte å tenke på. Kanskje merket du noe var annerledes, i tankene dine og i følelsene dine. I denne delen går vi videre. Denne delen handler om små tanker, som kan gjøre en stor forskjell. Ta deg tid og litt rolig. Kapittel 5 Fantasi. Fantasi betyr å se noe i hodet før det skjer i virkeligheten. Alt som er laget i verden, var først en idé. Et hus, en telefon, en butikk, et firma. Noen så det først i tankene. Deretter gjorde de det virkelig. Boken sier, fantasi er starten på nye muligheter. Det er ikke bare for barn. Det er for voksne også. Når du bruker fantasi, kan du finne nye løsninger. Du kan tenke, hva kan jeg gjøre på en annen måte? Hva hvis jeg prøver noe nytt? Hva hvis jeg ikke gir opp? Fantasi hjelper deg når du sitter fast. Hvis du alltid gjør det samme, får du ofte det samme resultatet. Men hvis du tør å tenke nytt, kan du få noe nytt. Boken snakker om 2 typer fantasi. Første type, kreativ fantasi. Dette er når du får en idé plutselig. Kanskje mens du går en tur. Kanskje når du ikke prøver å tenke. Plutselig får du en tanke. Hva om jeg gjør det på denne måten? Dette er kreativ fantasi. Den kommer ofte når du er rolig. Andre type er praktisk fantasi. Dette er når du bruker hjernen bevisst. Du tenker med vilje. Du spør deg selv. Hvordan kan jeg gjøre dette bedre? Hvordan kan jeg nå målet mitt? Hva kan jeg endre? Dette er fantasi som du trener. Du bruker den som et verktøy. Hvordan kan du bruke fantasi i hverdagen? Du trenger ikke være kunstner. Du trenger ikke være rik. Du trenger bare å tørre å tenke. Her er 3 enkle øvelser. 1. Se deg selv der du vil være. Lukk øynene i 1 minutt. Se for deg livet du ønsker. Hvordan er det? Hva jobber du med? Hvordan føler du deg? 2. Still nye spørsmål. I stedet for å si, dette går ikke. Si, hvordan kan jeg få det til? Spørsmål åpner hjernen. 3. Skriv ideer ned. Ikke vent på perfekt idé. Skriv alt som kommer. Små tanker kan bli store. Bokens budskap i dette kapitlet. Fantasi er ikke tull. Fantasi er noe du kan bruke hver dag i livet ditt. Den hjelper deg å se muligheter, i stedet for problemer. Den hjelper deg å finne en vei, når du tror det ikke finnes noen. Napoleon Hill sier, det du kan se i tankene, kan du også skape i livet. Kanskje ikke i morgen, men steg for steg. Kapittel 6 Planlegging. En drøm uten plan blir ofte bare en drøm. Boken sier, hvis du vil forandre noe i livet, må du lage en plan.
En plan betyr ikke at alt må være perfekt. Det betyr bare, du vet hva du vil, og du tar et steg. Mange venter på riktig tid. Men den kommer nesten aldri. Du trenger ikke vite alle svarene nå. Du trenger bare å begynne. Hvordan lage en enkel plan? Du kan bruke 3 enkle spørsmål. 1. Hva vil jeg? Skriv målet ditt. Ikke stort, ikke perfekt, bare ekte. 2. Hva kan jeg gjøre nå? Hva kan jeg begynne med i dag? En liten ting er nok. 3. Hvem kan hjelpe meg? Du trenger ikke klare alt alene. Du trenger kanskje en venn, kanskje et kurs, kanskje en bok. Det er lov å be om hjelp. Noen ganger går det ikke som du håpet. Og det er normalt. Hvis planen ikke fungerer, skal du ikke stoppe. Du skal endre planen. Det er lov å feile, men du bør ikke slutte å prøve. Bokens budskap. Du trenger ikke en perfekt plan. Du trenger en start. Og du trenger vilje til å fortsette. Napoleon Hill sier: Det er bedre å begynne med en enkel plan enn å vente på en perfekt plan. Livet forandrer seg ikke av tanker alene. Det forandrer seg av handling. Kapittel 7. Beslutning. Mange mennesker tenker lenge, men bestemmer seg aldri. De venter, de er usikre, de er redde for å velge feil. Men boken sier: å ikke velge er også et valg. De som kommer videre i livet, er ofte de som tør å bestemme seg. Ikke fordi de er perfekte, men fordi de handler. Hvorfor er det vanskelig å ta beslutninger? Frykt spiller en stor rolle. Frykt for å gjøre feil. Frykt for hva andre ville tenke om meg. Frykt for å angre. Men venting skaper ofte mer frykt. Jo lenger du venter, jo vanskeligere blir det. Hvordan kan man bestemme seg? Her er 3 enkle råd. 1. Bestem deg raskere. Ikke tenk for lenge på små ting. Mange små valg tar mye energi. Bruk energien din på det som betyr mest. 2. Stol på deg selv. Du trenger ikke være sikker før du velger. Du blir mer sikker etter at du begynner. 3. Stå for det du velger. Alle kan være i tvil noen ganger. Hold fast og juster senere. Når du tar en beslutning, får du mer ro og mer styrke. Du slutter å gå rundt i ring, og begynner å gå frem. Selv et lite valg kan skape bevegelse. Bokens budskap. De som alltid venter, kommer sjelden dit de vil. De som velger, kommer et sted. Ikke alltid riktig sted, men et nytt sted. Og et nytt sted gir nye muligheter. Napoleon Hill sier: En fast beslutning kan forandre hele livet. Kapittel 8. Utholdenhet. Å starte er lett, å fortsette er vanskeligere. Mange begynner med motivasjon. Men når det blir tungt, slutter de. Boken sier:
Forskjellen på de som kommer videre, og de som gir opp, er utholdenhet. Hva betyr utholdenhet? Det betyr å fortsette. Selv når du er sliten. Selv når du tviler. Selv når du føler at ingenting skjer. Du fortsetter fordi du må oppnå målet ditt. Men hvorfor noen ganger gir vi oss? Ofte er det ikke fordi vi ikke kan, men fordi vi mister troen. Vi tenker, det lønner ikke seg, eller jeg er ikke god nok. Og da stopper vi. Hvordan kan jeg trene utholdenhet? Her er 3 enkle måter. 1. Del målet opp. Ikke se på hele veien, se på neste skritt. Små steg er lettere å ta. 2. Minn deg selv på hvorfor du startet. Hva ønsket du å forandre? Skriv det ned. Les det ofte. 3. Fortsett, selv på dårlige dager. Du trenger ikke være perfekt. Du trenger bare å ikke gi opp. Noen dager gjør du mye. Andre dager gjør du litt. Men du gjør noe. Bokens budskap. Utholdenhet betyr ikke at du aldri blir sliten. Det betyr at du ikke stopper fordi du er sliten. Napoleon Hill sier, mange stopper like før det begynner å skje noe. Derfor, fortsett litt til. Nå har du hørt denne delen av Tenk å bli rik. Kanskje du merker at noe er litt annerledes i tankene dine eller i følelsene dine. Du trenger ikke forstå alt med en gang. Bare la tankene jobbe litt. Håper denne delen ga deg noe fint. Neste del tar deg videre på en rolig måte. Vi sees i neste video.